å være der, ikke sant? Hei, sånn. Hei du. Hei. Får melding om ordensforstyrrelse her, så lurer du bare på hva som skjer, ja. Vi feirer bare en bursdag. Spilte vi litt høy musikk? Nei, musikken er ikke problemet, men nå er ikke dette her utgangspunktet beregnet som festlokal, da. Hei, Sam. Om jeg kan få litt oppmerksomheten din, så gjerne ha navn på den som har ansvaret her. Hva heter du? Det er ikke jeg som har ansvaret her. Nei, ok. Nei, vel. Det er du som har bursdag. Det er jeg som har bursdag. Ja. For sånn som jeg ser dette her, så kan vi gjøre det her på to måter nå. Nå kan jeg enten skru av den musikken her, så kan jeg kaste ut samtlige av dere. På huet og ræva utafra, det har jeg hjemmel til. Eller så kan du sette deg tilbake. Slapp av. Var Cato til Patrick? Jeg gjentar Cato til Patrick. Kom inn. Hvor lang tid er det mulig å bruke der inne? Han har to sjekkpunkter. Jeg vil følske dere. En god bursdag. Patrick is leaving the building. Hei. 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 Er det du som er fra Sushi-Ekspressen? Står det sushi noe sted på denne bilen? Samurai sikkerhet. Sikkerhet, da. Ja, okay, jeg ble litt forvirret. Du har jo spisepinne på siden av bilen din. Det er et samuraisverd, det. Faen, du må jo se forskjell på bestikk og våpen, da. Se her, ja. Gratulerer. Det gikk jo unna. Sorry at jeg er litt sein. Altså. Det var en dør som hadde kilt seg i kjelleren, så jeg måtte bare få oljene ut og noen greier her. Sjekker du kjelleren, altså? Det er bra du er grunnlig, Patrick. Du, nå har du spjæra altså, Hei, sånn. Har du velcro på uniformsbuksa? Ja, jeg har liksom borrelåst. Det er litt lettere å klemme ut en bjørnehale. Klemme ut bjørnehale? Faen, at du dogger deg. Svetter du, eller? Faen, ja, kanskje litt. Veldig varm, altså. Jeg legger skjul på at vi i Samurai har opplevd bedre dager. Securitas har overtatt vaktholdet på Linderud-senteret uten at vi har klart å oppdrive så mye som ett eneste rundt oppdrag. Privat så har jeg flytta inn på kontoret. Det som er positivt, er at det stortrives jeg med. Helt topp. Jeg har jo vannkoker, mikrobølgeovn, gulvvask en gang i uka, minst. Og så har jeg gjort en deal på Elixia her, så for bare 100 kroner om måneden så får jeg dusje gratis. Mye jeg vil. Så totalen er ikke så gæren. Da er det vel Kan ikke dere være med lenger inn? Hallo? Hvem er du? Fetteren til Stian. Hvor faen kom du inn her, da? Ja, det sto åpent her, så jeg bare gikk inn. Sto det åpent her? Mm. Du som er Cato? Ja, stemmer det. Ja. Stian ba meg gi deg brev. Brev? Ja, bare les. Det står om hvorfor han er borte. Kjære Cato. Jeg har fått en once upon a lifetime-sjanse. Være hårmodell under NM i frisering i Spektrum i kategorien aftenfrisyre og progressiv total look. Mm. Faen, er han har blitt lurt, da? Lurt. Blir da borte i 3 dager. Fetteren min Henning Krokås har sagt så jævlig. Hilsen Stian. Dette er, må hilse på her. Det er fetteren til Stian. Eller hva? Vikar. Patrick Herdal heter jeg. Du har, jeg har sett deg før. Du strippa jo 50-årsdagen til Mole. Skulle faen ikke forundre meg, Patrick.
Nå roter du vel. Nei, du har sånn ørnetatovering her. Ja, men også sånn dolker på armen. Det er veldig mange som har dolketatoveringer, så det nok helt sikkert en avfyr, men det jo... Patrick! Patrick! Sett deg ned. Håper du har en valid forklaring på det her. Det er den bijobben da, som jeg fortalte deg om. Jeg er helt sikker på, Patrick, at du ikke har fortalt meg om vekterstripperen Patrick, eller hva faen det er du heter. Det er en bijobb som... Ja, har... Dette er seksuelt misbruk av uniformen. Nei, det er det ikke. Men altså, hvis du har en køtt av kaka, altså piece of the action, så skal du få det, altså. Dette er, jeg vet jo at vi sliter litt med økonomien, så jeg kan ordne masse jobb til alle sammen. Den dagen vi må kle oss for å betale regninga, da kan vi legge ned hele dritten her. Da kan vi faen like å begynne å kjøre takeaway. Det kan vi jo faen meg gjøre, vet du. Det kan vi jo gjøre. Jeg har nesten ikke snakket med Kato siden vi lå sammen på bursdagen hans. Jeg tror jeg kommer. Kan hende at han angrer? Ellers har han kanskje sånn prinsipp at man ikke skal ligge med folk på jobb. Det er jo noen som har det. Nå har det utrolig skjedd. Jeg har fått en melding fra hun jeg drev og dealet med for noen uker siden. Irena, se på den. Snakk om å ha godsakene på rett plass. Det som var saken med Irene og meg, var at vi pratet aldri så godt sammen. Men fysisk så var det jo veldig eksplosivt. Jeg trodde egentlig at hun var i et nytt forhold, ja, men det er tydelig at ikke alle er i stand til å fylle det tomrommet som jeg en gang fylte opp. Da. Det eneste problemet er at jeg satt opp på vakt den aktuelle kvelden, men det... Evelina! Kom inn hit litt! Sett deg ned, du. Bare lurte på... hvordan er det med deg? Er du ledig torsdag kveld? Det er jeg. Ja? Du ble glad? Nei, jeg bare trodde aldri du skulle spørre. Åja, nei, jeg vet jo at du har vakta på dagen nå, så jeg tenkte det ble kanskje mye. Åja, nei, det går fint. Det går fint, ja. Nei, men strålende. Da ses vi her torsdag kveld, da, klokka 20. Ja, vi skal bare møtes her. Møtes her, ja. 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 Strålende. You ain't got to be so blind. Sushi, suppe. Åke. Salat, bok. God dagen. Hallo. Hei. Takk for sist. Dette her er Geir Ove. Henning. Åke. Det er den som kommer til å ta seg av første utkjøringen. Skikkelig karer begge to. Ja, men så bra. Ja. Og vet dere, ni kjenner tilgående levereringsgaranti? Nei. Jeg har ikke hørt noen den. Tar ni over en halvtime på å levere maten, så får kundene for halvpris. Okay. Tar ni mer enn en timme, så får kunden maten gratis. Ja, får maten gratis. Du er det samme reisingsmann igjen, vet du? Ja, det kan jeg si. Ja, okay, at disse gutta her har ikke særlig respekt for veitrafikkloven, så det med leveringstid har vel ikke noe problem. Er det jo ikke det? Ja, det er bånd gass. Kjør på rødt. Kjør til sitter i fjellveggen. Nei, men de er gode til å kjøre bil. Du, jeg tenkte jeg skulle vise deg litt rett, ja. Så vi vet hva ni er for mat til kunden. Ja. Maki, sushi. Ingebergsoja. Er det rå de rekene, eller? Ja, visst er det. Det er rått etter sushi. Det er klart vi skal ha smak. Ja. Kom. Det bare, kunne jo vært greit å få begynt å kjøre ut, tenker jeg. Nei, ja, her tar jo 5 minutter. På det vi skal selge, Kato. På mange områder så er jo den japanske kulturen fullstendig overlegen vår egen. Japanerne har fått veldig dreis på dette med våpen. Ære. Men akkurat på matfronten. Der er de rimelig på bærtur. Vær så god, Kato. Var nydelig, Kato. Jeg har spist, ja. Eller sagt, jeg har akkurat banket ned på lunsj. Liker du ikke sushi? Kato har matvise. Du, jeg kan godt spise sushi, hvis det er det. Det er veldig godt, da. Ja. Sushi er populært i Sverige, eller? Ja, visst er det det. Ok. Ja.
Det er ikke sånn du skal spise sushi. Da de rullene må du smake. Ikke den. Det er ikke meningen at du skal ete. Var det bra, eller? Ta drikk masse vann. Det der, Var det bra? Det blir litt sånn... Det går bra. Det går bra. Det ser ikke ut som det går bra. Vi får vel komme oss av gårde. Vi har ikke noen dårlig tid. Det er 40 minutter vi skal være her. Nå drar jeg. Skurketass, ute og ruller. Dere kan ikke stå her, da, vår plass. Jeg burde gitt dere bot. Skal kjøre nå, jo. Ja, greit. Jo, da ned, da. Elektronisk hundebuffer installert. Det er ikke død. Det er for å skremme vekk tjuver. Nå har vi veksel i bilen. Det her er ikke dumt, altså. Litt trøblet å få den av. Trykker jeg på feil. Så der. Vi kjører rundt med den. Nei, faen. Sånn. Takk. Yes! Lykke til, da. Takk. Ja. Yeah. Hei. Hei, sånn. Så fin du er. Ja, det funker. Absolutt. Du har så fine blomster. Du. Funker den? Jeg spiste noe som nærmest bedøva tunga i stad, så jeg bare... Ja, absolutt. Du er skikkelig stilig. Jo, for så vidt ditt, men hvor er uniformen, Gvinne? Ja, vil du at jeg skal ha på meg uniform? Jeg kan godt ta den på. Her på Samurai Sikkerhet så bruker vi uniform i arbeidstida. Det vet du. Objektlista ligger på pulten din. Kan ringe mitt sivile nummer hvis det er krise, men da er det krise. Men okay? Hvor skal du, da? På date med Irene. Er ikke det slutt? Tror det, ja. Peter, den MMS-en her tikka inn. Dette er et rimelig nødent kvinnfolk. Se på hun, da. Hun pleier å være rimelig sånn direkte hva gjelder sex, så jeg har egentlig ikke noe tid å miste. Men få på uniformen, og god vakt. Takk. Ha det hyggelig. Ha det. Han er ikke kjappere enn Stian, for å si det sånn. Jeg er rolig til henne nå. Hvor befinner du deg? Ja, faen! Han har ikke tatt med seg sambandet sitt, da. Må du kjappere! Hvor er det du? Må ta med deg sambandet, vet du. Ja, ja. En ny etasje på trapper. Tok du trappene? Ja, jeg har heiskrekk. Heiskrekk? Vi skulle vært på Romsås for 7 minutter siden med softshellmakken. Ja. Kamera går jo oppover, da. Ja, da må det være... Nei, vent, der er den nye kjøen. Hvor er den da? Det slapper litt av at vi har mat i bilen. Det er veldig lett at de der laksebitene faller av risen. Hei! Hva faen var det for noe? Midt i oppkjørselen. Ja, nå begynte den der... Er det den her? Kato har installert en sånn... Alarm som er sånn bjesjebiff. Jeg har hørt på den bjesjebiffen hele dagen. Det blir gære, altså. Hvordan får jeg av den dritten der? Sushi! Nei. Så tror jeg var litt forsinket da jeg dukket opp noen greier. Så du får det til halvpris. Har du hunden i bilen når du kjører mat? Nei, det er en sånn bjesjealarm. Ja, men det er ikke noe akkurat med bjesjen. Vet du hvordan jeg får av den dritten, eller? Det er ikke noe teknisk type. Ja, selvfølgelig vet ikke du det. Det gjerne av den f***te bisha! Hold kjeft! Er det ikke vi som skal levere mat? Nei, du, det er ikke det, du. Men jeg trodde det også, men ikke. Efter jeg har suttet hele
Jeg dår med misnøyde kunder. Misfornøyde? Altså, vi har jo levert maten stort sett i rett tid hele veien, altså. Hva er det her? Se. Vi har tre kunder som har fått fel bestilling. Ja. Så jeg har takeaway med en hund i bilen. Det er f***ing olagligt! Det er ikke noe bikkje i bilen. Det er en sånn greie som Kato har installert. Det spiller f***ing ingen roll hva f***ing er. Kunderne har redan klaget i matinsynet. Jeg kan förlora hela restaurangen. Fattar ni det, eller? Bare gi meg pengene, for f***, så kan de dra herifrån. Nei, men vi har ikke rukket å gi mat innen fristen på måneder. Nei, så ni har f***, inga penger, eller? Nei, hva? Vi har ikke det. Nei, hva f***, er det for f***, idiot egentlig, hva? Har du kalt meg for noe? Idiot! Du? Drei meg, idiot! Svensk japsewannabe kommer her og kaller meg for idiot, og der skal du ta tilbake. Du, det gjør f***, mitt ass. Geroga. Ta tilbake, sier jeg. Hallo, Kato? Ja, hallo. Henning og Geir Ove, de har blitt tatt ned på senteret av Securitas. Hva er det? Securitas? Nei, jeg vet ikke hvorfor, men jeg tror egentlig det er best at du kommer med en gang. Ja, jeg kommer med en gang. Ok, hei. Ja, da var vi plutselig her, på Securitas sitt hovedkontor. Bakka akkurat dette som var min plan i kveld, kan jeg fortelle. Det er vel første gang jeg henter ut to ansatte fra resten, hvis det er det du kan kalle det. Han Henning har vist noe plassert på en eller annen celle. Så nå er det vel bare å se langt etter den der sushi-greien og en ekstra inntektsstille der sånn. Faen, altså. Skulle ikke vært her nå, jeg. Jeg lå jo hjemme hos Irene, jeg. Klærne var av, og hun og... Securitas hovedkontor. Hei, Kato Haugen. Samurai Sikkerhet. Ja, jeg åpner. Takk. Er det du som er ansvarlig for disse to? Ja, i hvert fall han. Eller for så vidt begge, ja. Han her har nekta uttale seg påvente av advokat. Ja, det stemmer. Jeg sier ingenting før jeg har advokat. Nei, det var jo i hvert fall lurt, da. Ja. Han der nede har tilstått angrepet på de sushi-ansatte i restauranten. Ja, men han jobber egentlig ikke. Men ikke nok med det. Han har også tilstått en dødsbrand på Holmmiljø i 98. Så det der, det er faktisk en sak for psykiatrien. Ja. Men vi er nødt til å la dere gå på grunn av streiken. Streiken? Du kan bare gå. Så ja. Ok. Endelig litt flaks. Det ser ut altså i streik, det er masse de er i ferd med å runde her. Altså, alle vekterne i Norge streiker. De tenker tydeligvis at ved å ikke jobbe, så skal de få bedre betalt. Det er jo logisk. Ok. Yes. Ha det bra. Ha det godt, ja. Ha det. Da ses vi i morgen. Du, vet du hva? At vi klarer oss på egen hånd nå, til Stian er tilbake igjen. Ok. Så, men takk skal du ha for... ja, du har gjort en jobb. Vet du hva? Det er ingen som har sagt det til meg før. Ok. Det var hyggelig det her. Folkens, hei. Takeaway-eventyret er over. Ja, gusselå. Nei! Gusselå. Faen, typisk at dere holder på med matlevering akkurat en uke jeg er borte. Ja, så vi skal over i en annen sidebusiness. Litt annen type. Før jeg gir ordet til Patrick, noen av dere som har sett spillefilmen I blanke messingen? Ingen? Pole dancing er egentlig like lett som det vanskelig. Jeg tenker at jeg kanskje bare kan gå gjennom en greie først. Vi går 1 og 2 og 3 og 4 og snu og 1 hånd, hånd, dra her. Se her, ja. Og fortsetter. Hopp ned. 1, 2, rumpe opp. Foten jobber dere der. Det er jævla innsyn i underbukser. Ja, det er meningen da. Så går det for avslutningen. Å, oh, daven! Stopp. Ferdig. Fy faen, det er ganske sånn, ja. Ja, vi har ganske mye vi skal få til, så jeg tror vi bare går rett på, jeg. Ja. Holder sammen. Ja. Høyre hånda oppe, holder tak. 1, 2, 3, 4. Og da snur vi oss rundt. Bra, Geir Ove. Snu, nei, andre veien, Stian. Andre veien. Snu mot høyre. Der, ja. Dritbra. Kjempebra. Og nå skal vi gjøre neste move som av med buksa. 1, 2, hode, hode. 1, 2, bra! Bra! Kjempebra. Dritbra, Stian. Nei, jeg fikk ikke helt reisen på det. Hvilken kjenslen jeg har. Jo, takk. Vi er midt oppe nå her.
Nei, jeg ser det. Ja. Men du, kan jeg få noen ord? Ja, det er bra. Nå? Mm. Ja, vi får ta det her bort. Jeg tenkte erbjuda deg et jobb. Ok. Mm. Jaha. Vi skal ha nattøppet i helgen. På grunn av streiken så står vi uten overvåkning. Og ansvarshavende for Securitas tror at vi skal ha stengt. Jaha. Men så tenkte jeg at kjenner ikke jeg noen som kan tenke seg å jobbe oorganisert? Jo, det stemmer det. Vi kan ta det oppdraget i helgen, vi. Men da skal vi ha 500 000. Nei, men det er ikke aktuelt. Ja, da skal vi i hvert fall ha tilbake kontrakten på senteret. Mm. Nå får du slå av 20%, Karl. Det er deal. Ok. Bra. Yes. Bra. Lykke til. Takk. Gutta, da er det er bare vi har fått kontrakt igjen, så det er bare å få på seg buksene og vi skrinlegger dette her. Skal vi ikke strippe mer? Nei, blir ikke stripping. Yes. Yes. Nei. Takk og lov, ass. Nei, det får jeg faen meg grenser. Det er klart det er godt å være tilbake igjen som sikkerhetsleverandør på Linderud Senter. Det er jo tross alt her vi hører hjemme, da. Kan utfolde oss faglig. Hello, Victoria! The boys are back in town. Hei. Står til. Vi er tilbake her. Ja, jeg ser det. Ja, det var ikke så rent få nye varer fra vi var her sist. Neida. Masse nytt. Masse nytt? Mm-hmm. Endless cockring. Cockring? Har du den her i min størrelse? Må ha en XXXL. Jeg bare spøker med deg. Det var bare, ja. Jeg må nok ha en large. Yes, nei, men vi skal dra, vi. Ha da. Ha det bra. Så du hvordan hun sto eyeballet på manholdet ditt? Hun sto der bare og... Ja, nei, hun er helt besatt. Er dette negativt eller positivt? Det er veldig positivt. High five. Okay. Noen kaller det tønbadet. Jeg kaller det college fuckfest. Du, er det der kamera du har? Nei. Det må være. De gjorde filmer. Litt rann proff her. Har alt det der blod? Stian! Kato! Vi kan vel ikke begynne å krysse elver nå? Det er jo dette her vi er trenet for. Å, fy faen! Vi fortsetter med en episode til av Samurai Sikkerhet, der ikke alt går som det skal når selskapet får et oppdrag på Tøyenbadet. Følg med nå straks. Og til deg som er vant til å se Criminal Minds 10/10 en torsdag kveld, så må du nok dessverre vente i 2 uker.